¿Qué onda, bro? Chico, ¿cómo? ¿Qué onda, bro? Chico, ¿no? ¿Cómo te vas a hacer eso? ¿Cómo te vas a hacer? ¿Comiendo? ¿Quién es? Yo toque. Chico. ¿Qué haces aquí? ¿Es algo que te lure por, eller? Det er noe viktig å fortelle. Ja, men det er litt sent nå. Vi skal gjøre litt arbeid i morgen. Noe på jobben. Ja, men er det veldig viktig? Er det veldig viktig? Ja, ok da. Det er greit. Vi skal prøve å stå opp i god tid i morgen. Skal vi gå inn da? Ja. Bare ta ut skoene, du. Hvorfor har du ikke sokker på? Trenger ikke det. Trenger du ikke sokker? Neida. Du er ikke kald på føtter da? Nei. Ok. Ja, ja. Du får stige på. Takk. Ja, så... Hva var det du lurte på da? Det er et nytt oppdrag til deg. Du har vel hørt om Bjørnstjerne Bjørnson? Jeg har hørt om Bjørnstjerne Bjørnson. Hva med han? Det handler om skatten hans. Skatten hans? Ja, skatten hans. Jeg vil at du skal finne den. Ned! Ned, må ned. Så ned, min gutt. Ok, er det noen spesiell grunn til at jeg skal finne skatten? Nei, det er ikke noen spesiell grunn. Du er jo dekket i hendelsen. Du er flink med å løse oppgavene du får. Jo, tusen takk. Men jeg kan gjerne ta den saken, ja, så. Det går bra, det. Men skal jeg tilby deg noe, Siri? Et glass vann, kanskje? Nei. Nei, takk. Jeg blir så sjøsjuk av å drikke vann til kvelden. Sjøsjuk? Blir du sjøsjuk til kvelden av å drikke vann? Jeg blir det, skjønner du. Så jeg kan ikke det. Ok, men vil du ha noe å spise da? En banan, for eksempel? Nei, hun blir så gul i huden å spise banan. Men, jeg lurer på en ting, Siri. Altså, hvor er den skatten ligger? Vet du noe om det, eller hvor skal jeg begynne hen? Vet du noe om det, eller? Nei, jeg vet ingenting så langt. Men jeg vet at han fikk en del trofeer, mens han gikk på fotball som guttunge. Men ok, men da skal jeg gi meg ut på dette eventyret for å finne Bjørnstjerne Bjørnsons skatt. Men kan du passe Siko mens jeg er borte? Du kan betale med 5000. For den reisen du skal ut på kommer til å vare i 3 måneder. Ok, men da må jeg bare hente lommeboka mi først. Ok. Kjem straks tilbake, ja. Ja. Siri, kom hit. Jeg håper dette går greit. Ja, håper det. Takk for at du informerte meg om dette her, men det er jo veldig sent nå da, men... Veldig sent for aldri. Ja, da er det bare å komme meg og gå, ja. Ja. Jeg håper at jeg får lagt meg på et hotell da, eller noe sånt, og... Kommer vi enda videre når det er lyst? Ja. Yes, yes, men... Pass godt på Siko for meg, mens jeg er borte. Ja, det skal jeg. Ok. Ha det. Ha det. Ha det, Siko. Thank you.
Jeg lurer på hvor jeg skal begynne med den, altså. Du sier jo ikke sikker på hvor bjørnstjerne bjørnens skatt var en. Men jeg må begynne å lete en plass. Vi må jo finne den, da. Det var kult å finne medaljer, eller medaljoner, av bjørnstjerne Bjørnson. Etter at han gikk på fotball som guttunge. Wow, det sjukt. Det må vi bare prøve å finne, altså. Skal jeg gå inn nå? Skal jeg bare fortsette videre fremover? Skal jeg gå oppover? Nei, det er bare hus der. Kan ikke gå opp. Nei, jeg må bare gå rett frem. Ja, han kom til å finne skatten på konto. Ja, dette går supert. Så, ha det. Det var ikke akkurat noe å telle der, da. Uff. Fikk veldig vondt i nakken. Og ryggen. Men i all verden, hvor ranseren min hen? Noen har rappet han. Mens jeg lå og sov. Ok. Da får jeg bare komme og gå, da. Så får jeg se om jeg finner det. Tjuvraden som stjerde ranseren min. Men jeg vet ikke hvor vi skal gå her, da. Vi går den veien der, gjør jeg. Her blir det kaldere også nå. Utav med helta. Jeg skulle kanskje hatt noe med lue i stedet for caps, da. Hvorfor har det blitt så kaldt så fort? Jeg tror denne ekskursjonen kommer til å vare mer enn 3 måneder. Sette seg ned etter å ha gått litt. Det var jo synd med ranseren, da. Vi prøver å finne. Svær kasse. En sånn metallkasse. Lurer på hva som er oppi der. Ser ut som det er noen sånn planker og ved oppi der, da. Det er jo bål her, da. Kanskje vi skal sjekke hva som er oppi der? Hva er det som ligger her?